Nei, jomfru Marion. Hva? Hvilken fevel i denne skauen våger å forstyrre sheriffen av Notre Dame sine vakreste drømmer? Unnskyld, brøderiet, sheriff. Men du har noe som tilhører folket. Hva? Robin Hood? Soldater, angrip! Eller ikke, kanskje vi skal trekke oss litt tilbake. Slapp av nå, sheriff. Du vil vel ikke gjøre noe dumt, du som er så smart. Nei, selvfølgelig ikke, Robin Hood, selvfølgelig ikke. Men jeg beklager, på denne turen gjennom skogen så har vi dessverre ikke noe av verdi i vogna. Robin, jeg synes du tidligere til sheriffen både skrøt som gull og sølv til alle fuglene i skauen. Ja. Nei, det er bare en liten sang jeg liker å synge på, jeg. Så, sheriffen liker å synge? Ja, akkurat. Altså, ikke for å si noe gærlig, altså, men da liker du sikkert å danse også, da. Oh, ja. Syng og danse, det er gøy, det. Ja. Hei, hei. Hei. Ja. Jeg tror du sheriffen har stått danse litt for oss, ja. Nei. Jeg hørte ikke helt. Så sheriffen liker å synge? Nei! Så han liker å danse? Nei! Vil dere at han skal synge og danse for oss? Nei, ikke si sånn da! Men jeg sitter jo så godt her oppe på vogna, og så får jeg så fryktelig senskrekk når jeg skal opp dere for... Dans! Åh! Ja, hva med soldatene mine? Skal de danse? Ta med soldatene! Dans! Ok. Tusen takk, Robin. Tusen takk. Da er det greit av sheriffen at du talte verdi? Hva? Nei! Selvfølgelig, Robin. Selvfølgelig. Alt mitt er ditt. Ok. Av med klærne. Hva? Ja, alt ditt er mitt, vet du. Klærne også? Alt sammen. Nei, men gi dere da! Alt sammen. Slutt! Dette skal du få angre på, Robin Hood!